malurt. Jeg bare avskyr bursdager. Kongen får meg alltid til å gjøre trylleshow for barna. Åh, for en ydmykelse. Åh, hvem kan det være? Åh, prinsesse Anne. Cedric, jeg vet akkurat hva du kan gi meg til bursdagen min. Enda en tiara, vil jeg tro. Fristende, men nei. Jeg trenger at du finner en trylleformel som gir Jens en annen bursdag. Sånn at dagen i dag bare er min bursdag. Jeg er sikker på at jeg kunne finne en sånn formel om jeg ikke var så opptatt med å forberede trylleshow til dere. Dette er mye viktigere. Så hvis jeg finner en formel til deg nå, må jeg ikke gjøre trylleshowet senere? Det er greit. Det er en avtale. La oss finne den formelen. Hva om den der? Nei, det er en krympeformel. Denne? Soveformel. Hva om den der da? Det er jeg blir irritert formelen. Er det? Jeg har aldri trengt en formel for å bli irritert. Her er den. Denne formelen vil gjøre Jens 2 måneder yngre enn deg, men bare i dag. Det er perfekt. Jeg får bursdagen min helt for meg selv. Ja, og jeg også. Nå, la oss gå og finne ikke-bursdagsgutten. Hei, Jens. Benjamin vil at du og Anne skal velge leker til festen. Bare et par kast til, ok? Herrex, abort! Hei, potene under lunsjen. Unnskyld, jeg leker abort. Det er gøy. Vil du leke? Nei. Rex, ta en ball til meg, Rex, kom igjen. Det er herren min. Må gå og leke nå. Anne! Flink gutt, abort! Anne, herr Cedric. Hei, Anne. Vi må gå og velge leker til festen vår nå. Før vi går, har Cedric en trylleformel han vil vise dere. Hva er det? Du får se. Fort deg. Aldritatus principatio. nei! Cedric, hva gjorde du? Du skulle jo gjøre ham 2 måneder yngre enn meg. Ikke til en baby. Det var all løvetann og støv. Det fikk meg til å nyse. Gjorde du den formelen med vilje? Hun som ba om det. Jeg ville jo bare ha en bursdag helt for meg selv. Er det så galt da? Bursdag, bursdag, bursdag! Du må gjøre ham normal igjen, herr Cedric. Hvis mamma og pappa ser Jens sånn, får jeg masse trøbbel. Ikke halvparten så mye trøbbel som jeg får. Jeg må bare finne den motformelen. Ny lek, hjemboken, skjønner. Nei, Rex! Få den tilbake! Jeg trenger den formelboken! Kom tilbake hit, din harehjernehund! Hei, pass på hvem du kaller harehjernekompis. Denne haren har masse hjerne. Wow! Kan ikke en kanin få spise ferdig her uten at noen sier bø? Det er veldig viktig at vi får tilbake formelboken. Kanskje du kan hjelpe Cedric med å finne Rex? Og med det mener du at kanskje jeg kan finne Rex alene? Ja! Her på saken. Vel, det tar dem sikkert en stund å finne den formelboken. Så i mellomtiden, la oss plukke ut noen leker til festen. Jeg kan like godt nyte av min egen bursdag mens jeg kan. Anne, vi må bli hos Jens til at Cedric får opphevet formelen. Kan vi ikke ta han med oss? Vi har masse leker han kan leke med. Leker! Ser du? Til og med babyen er enig. Kom igjen. Rolig, din plagsomme polvott. Jeg trenger den formelboken. Jeg må virkelig komme meg på trening litt oftere. Ok, ja vel. Det er over. Gi meg formelboka, Lodot. Du tok meg. Det var en god runde med sisten. Hvor er formelboka? Jeg gravde den ned. Det er vår neste lek. Finn den begravde skatten. Ja, lykke til. Oi, jeg trenger forsterkninger. All denne løpingen får meg ingen steder. Jeg trenger en mer magisk måte å finne den boka på. Nei, ikke ta på det. Nei, eller den. Baby! Sofia, endelig får jeg velge leker til festen selv. Sett juvelen på tiaraen. Jens ville aldri latt meg velge det. Det er perfekt! Hvordan fant han den kasoen? Jeg vet ikke. Det var favorittleken hans. Han blåste den hele tiden i rett i fjeset. Så jeg gjemte kasoen på et sted han aldri ville finne den. Helt til i dag. Gi meg kasoen, Jens.
gråt, baby Jens. Nei, jeg prøver å nyte dagen min her. Anne, hjelp meg å roe ham ned. Hvis noen ser ham, er vi kjempetrøbbel. Anne! Jeg tror han vil du skal holde ham. Så. Det er ok. Alt er bra nå. Problem løst. Tilbake til å plukke ut lekene mine.